Men jeg trodde lynslakteren var borte, ja. Det er bare annerledes her. De har bare fjernet halve lynslakteren. Kan du se på stormen? Nei, kan du se på streamen min? Kjenner jeg seg på din? Why? Ha! Hvor var det? Hva mener du? At jeg vil ha mod. Ja, på streamen. Hva faen skal jeg si da?